Willy Amundsen i full gang med å lese gjennom årets statsbudsjett som ble lagt frem i dag. Ja. Du er opptatt av innvandringspolitikken. Hva har du funnet frem til så langt at regjeringen ønsker å gjøre da? Altså regjeringen, ifølge statsbudsjettet, ønsker å videreføre de innstramningene som de tross alt gjorde etter at de satt norsk asylpolitikk fullstendig over styr i 2007-2008, og vi fikk rekordartet asylankomster i 2009. Over 17 000 kom i 2009. Så har man da fått litt igjen for de innstramningene med at asyltallene har gått ned. Og det ser ut som at til neste år kommer det rundt 10 000 asylsøkere. Det er fremdeles mange. I 2005 og 2006 var de tilsvarende tallene 5 000. Og det var jo da før denne regjeringen virkelig begynte å styre og rote det til med norsk asylpolitikk. Så du kan si det de har gjort er at først fikk de makta, og så liberaliserte de asylpolitikken, og så førte det til enorme tall, og så strammet de inn asylpolitikken, og det begynner vi å se som følge av nå da, at tallene går ned, men overhodet ikke så mye ned som de bør gjøre, og det brukes enda alt for mye penger på dette området. Så man kan si det sånn at de har gått noen skritt i riktig retning av FRP-politikk, og de har til og med skjønt at det gjør at skattebetalerne sparer penger, og at man heller kan bruke det på andre formål. Men det har en lang vei frem dersom den skal få kontroll og en bærekraftig asylinnvandring til kongeriket. Så du tror det tar mange år før de er nede i et så lavt tall som de var for noen år tilbake? Denne regjeringen kommer ikke til å sette i så mange år at de får muligheten til å se sånne tall. De kommer til å være skiftet ut lenger for den tiden.